Vi i Jordan har tatt vare på folks munnhelse i snart 100 år. Det er vi stolte av. Vår misjon er å ruste mennesker med de beste løsningene for å lykkes med sunne tenner hele livet. Derfor er det viktig for oss å tenke mer bærekraftig. Dette er inspirasjonen til vår nye tannbørste, Jordan Green Clean. Plast er et holdbart materiale som kan brukes til masse. Men en del av plasten havner i naturen. Derfor er det viktig at vi bruker plasten på en smart måte, og at den håndteres riktig. Ved å resirkulere plast kan vi bruke materialet igjen og igjen og igjen. Og dermed redusere vår innvirkning på miljøet. Dette er grunnen til at håndtaket på Jordan Green Clean er laget av 100% resirkulert plast. Plasten kommer fra matvareemballasje, slik som yoghurtbegere, og er FDA-godkjent. Det betyr at den er helt trygg i bruk. Selve busten på tannbørsten er laget av 100% biobasert nylon, som kommer fra planter. Vi har gått enda et steg lenger ved å fjerne bruk av plast i forpakningen. Jordan Green Clean har derfor en plastfri forpakning laget av resirkulerte papirfibre. På denne måten bruker vi også pappen igjen og igjen, i stedet for å produsere ny. Med Green Clean har vi laget en miljøvennlig tannbørste, som både er effektiv, komfortabel i bruk og fin å se på. Vi har tatt det første steget for en mer miljøvennlig portefølje, og vi er kjempestolte av resultatet. Jordan Green Clean er bedre for deg og bedre for miljøet.